Oh, sorry, buddy. Scalping it, Josh. Oh, now to hurt. No! Oh, you fucking fire box it off! To hurt it, not to hurt it, I'm coming close. Big on. Jetpack, right there. I did load it there. Take on, hero pickup! Yo! Nice. Hero pickup! I think cool to go for it. I'm you done! I do that men's a victim. Oh, that's okay, nice. I bet I think right on. But the number on said it, isn't it? Nei, jeg hadde så mange kills der. Hvor er han? Ja, der hvor de var. Kanalen min. Åh, de er så fucked, jeg tenker for det. Samme her. Jeg roper der. Ah, I think I'm okay, so. I'm on my... please! NAY! Oh, on. Oh. Traff man, that. Okay. Oh, fy faen! Bra spawn! I spawned akkurat på deg. Det er du som fire, man. Han bak der. Fortsett. The rebels have seized control of the escape pod and everything inside. Nei, jeg bomma! Jeg bomma! Hva skjer? Du slo ikke engang! Det siste der, du sto bare og så på meg, så det var det. Jeg aner. Jonas! Hvor er du? Ja! Jeg får ikke en gris. Nei, du får jo stelle altså en stunket gris. Nei! Ja, hallo? Ja! Herregud, jeg hørte den der raketten. Jeg ble bare igjen. Nei, det var... Jonas har 4-13 og toppet på laget sitt! Seriøs! Ja! Oh, hey! Å, herregud! Å, vinner! Ja, spånet på deg! Det første som skjer, han! Jævla lightsaberen hans opp i... Å, nei! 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 Look, Skywalker! Jeg tror ikke han ser det. Nei, han er bare forbi. Nei, hva? Hvor er han? Oi, oi, oi! Nei, hva skjer? Nei, jeg bare... Jeg døde før jeg ble skutt. Oi, oi, oi! Not up in here! Det er fett ikke etter å ha en charge. Herregud, her! Høyre! Bye! Have a beautiful time! Unnskyld meg! Hvor den kom fra? Hva? Jeg ble fett et thermal implode. Ja, det gikk opp der. Det står opp på nede. Ok, vent. Vent i jetpacken, så han får jo opp samtidig. Der er det. En ned. En hopper ned. Der er han. Nei, Jonas! Han er alltid siden sånn, da. Han går ned. Nei, det står den på kanten her nede! Ikke vis deg! Nei. Hvorfor skyter du?! Satan, Jonas! Jeg gjorde det før du sa det. Nei.
Det var ju planen hela tiden att vi skulle ha det, visst det var. Ja, det stämmer. Då får vi ändra den här gången. Vad fan! Grattis, Jose Kassa fick en kill för det! Vi var på fjället. Och det är en fjärde. Han bakom på storken. Kom på dig! Sneaky fuck. Oh, vänt. Upp på land. Ikke få oss hemma. Jaha, du smäckar han. Och så bara, nej. Han står här, se. Det är storken. Nej, det är inte det. Damn, come play that one. Oh! Yeah, sugar, that's not win and scream. You're clear? Yeah, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bomba, you two. What? Oh, starken. There's something out there in the darkness. Something terrifying. Something that will not stop until it gets revenge.